Meget oppegående. Himmel og hva? TV. Ost og styr. Der, ja. Legger oppi der, så smelter det til styret. Meget oppegående. Så, her. Ja, hore hei. Ja, farsken. Åh. Her, ja. Åpne TV ute. Inni der. Nå er det kanskje smelt som faen, altså. Meget oppegående. Nei, faen. Sjue skal det være på. Se, ja. 20, 19, 18, 17, 16, 15. Nei, jeg har blitt. Nå steiker han som faen inn, da. Smelt inn i faen nå, da! 2, 1. Ja, nå skal vi se her. Forbannet dritt, altså. Nei, nå må vi ta det på 20 sekunder. Der. 20 sekunder. Da venter vi. Ja. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da roer vunnskere sterkene her. Himmel og hav, er det et kjæring av heil eller fylkeskont? Er det ost i den mikroen hos det? Himmel og hav. Au. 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 Himmel og hav. Au. Au. Det er rett og ferdig smelt av ost. Meget ost på gangen. Successfully. Nam nam.